Jeg står her med killene fra H2K som tok hjem segeren i dag i svenske mesterskapet i Counter-Strike 1.6. Og dermed åker til finalen i Paris for SVC. Og jeg tenkte høre med dere først og fremst si grattis. Og hvordan kjennes det for dere? Har dere tatt inn der? Ja, nesten. Men ja, det kjennes toppen faktisk. Det kjennes jævlig bra. Ja, første utlandske eventet vi skal på. Ja, det skal bli kul. Disney og andre greier. Så. Det blir skitbra. Ja, det er gutt. Forresten er andre utlandske. Hvilken match og lag tykte ni var roligast å møte i dag? Ja, det var noen MIM som var roligast å vinne over dem, tror jeg. Ja, jeg må se finalen, faktisk. Jeg må holde med Danny. MIM, riktig rolig match. Ja, MIM, kul og så. Det var det vi var her for, så. Ja, MIM. Og hur känns det för dig, Spawn, som är coach? Känns det bra? Känner du stolt? Det känns jävligt bra. Som spelar riktigt bra. Och liksom det ska gå på ESVC. Jag är fett glad för deras skull faktiskt. Ja, men killar, då ses vi i Paris.